Dette opptaket ble gjort for bare 2 dager siden i Knaushøydene. Det ser ut til at gnomene der har gått fra å være en smule slitsomme til å kunne erobre en tungt befestet utpost. Takk for at dere kom på så kort varsel, og doktor, takk for at du er vert for denne samlingen. Hvordan utviklet gnomene seg på så kort tid fra pil og bue til panservogner og skytevåpen? Hvor holder de til? Og hvordan kan vi nøytralisere trusselen de utgjør? Vi må umiddelbart sende en ekspedisjon for å finne ut så mye vi kan. Har vi noen frivillige? Knausene? Det er langt inn i gnomeland. Jeg kan få dere inn dit. Men jeg vet ikke om jeg kan få dere ut igjen. Victor? Victor Industrier setter pris på muligheten for praktiske tester av den nyeste modellen av sikkerhetsrobotene mine. Selv om menneskelig styrke jo er vel og bra, trenger ekspedisjonen mye sterkere lut for å måle seg med gnomevåpnene. De høyteknologiske våpnene på disse robotene burde komme godt med til dette oppdraget. Noen andre frivillige? Ja vel, da ser det ut til at Ryder og Victor blir ekspedisjonsstyrken vår. Ja, doktor? Før en endelig beslutning tas, vil jeg gjerne vise dere en liten sak jeg har jobbet med. Kom! Onkel! Hei, hvordan har du hatt det? Bra, men doktor holder meg i sving. Jeg må gjøre ting klart. Se senere. Flott. Jeg har Lukas. Og du har en ei. Begynn! Bare ta det rolig, kompis. Det går bra. Det dere ser foran dere er mitt ypperste skaperverk. Knack. Og som dere vet, er grunnlaget for samfunnet vårt disse fortidsminnene. Disse mystiske levningene etter en ukjent sivilisasjon som driver maskinen vår og gjør livsstilen vår mulig. Der lilla. Tjekka. Åh. Da. Fordi. Vi graver 5 fortidsminner fra dypt under bakken og bruker dem til å drive biler, fly og generatorer. Oppdagelsen av denne kilden til uendelig energi har forandret livene våre fullstendig. Oh.
flere tiår på å lære meg hemmelighetene til fortidsminnene og hvordan man vekker dem til liv. Resultatet er Nack. Et levende, tenkende, pustende vesen. Slå jenter! Har de ikke slå jenter da? Nack, ta opp de fortidsminnene. Som dere ser, har Nack evne til eksplosiv vekst. Det er helt meg. Ja, men nå kommer da. Ta deg gjennom den kanalen. Jentene taper alltid igjen. Nack kan øke styrken ved å absorbere energien som ligger i solsteinene. Når han er full av energi, kan han frigi kraften fra solsteinene eksplosivt. Som en enorm trykkbølge. Flere mål på en gang. Ved hjelp av solsteinene. Nack kan også bruke kraften i solsteinene til å forvandle seg selv til en storm av fortidsminner. Nack, nå kan du vise deg hva stormangrepet ditt kan gjøre med de fiendene. Som dere har sett, kan Nack bruke energien som finnes i solsteinene til å forsterke de allerede formidable.